En iPad kan være til nytte. Bebot og Flubot ved dem flytte. Komme seg fram fra A til B. Barne kode seg gjennom lek. På 1, 2, 3. Sett inn bilder så de ikke forsvinner. Fra liten av så får du se at IKT faktisk en lek. Og 1, 2, 3. IKT er lek. Leken var viktig. Rollelek, Jensen og Bobo-brille. Men vi må ha noe IKT. Fremtiden, den hører med. På 1, 2, 3.